Hallais! Halli Ballu! Ja da. Jeg er ute og spasere. Ja, ute og spasere, vet du. Så jeg er litt anpusten, jeg er litt sånn småsvett. Legen sa til meg det at jeg måtte begynne å trimme. Så nå har jeg begynt å rulle røyken selv. Ja da. Ja, nice. Nei, men det passer nå i grunn greit å spasere litt grann nå, for jeg har vært og satt inn drosja på verksted. Ja, jeg hadde egentlig ikke tenkt meg på verksted. Jeg skulle bare skifte fil. Er dere klar over hva det koster å skifte fil? Det er 15 000 hvis du glemmer på blinken. Ja, så sånn er det. Så hva har jeg levert inn kolla, vet du? Tror du faen ikke det kommer en fyr i en sånn der Finnsnes Mercedes? Ja, altså en styla Granada. Med rævehale, vet du. Og grisetryne. Så sier grisetryne. Så sier han, jeg ser at du kjører Skoda. Du har ikke vurdert å kjøpe deg bil. Det er søkker, vet du. Ja, det er jo mulig han flipper, men jeg bøyde noen vinduesvisker han for sikkerhets skyld. Knalles. Jeg mener noen må si ifra. Nei, dekken, jeg har jo glemt å presentere meg. Kalle her, Kalle. Ja, nice. Ja, så egentlig så heter jeg jo ikke Kalle. Det er jo bare et Kalle nå. Jeg så du visste hva jeg skulle si. Ja, nei, men det er jo mye sånn det er, vet du, i taximiljø. Der har du jo Kjelle og spøle på elva og garasjeporten og revkjøren. Han ligger tett inn på hele tiden. Ja, nei, men alle de her er trivelige folk, vet du. Vi sitter noe mye på kafé om dagen og smeller inn på noen kanne kaffe. Praten går, vet du. Umulig å komme til ordet. Dæve, den har stått lenge. Han var sterk også. Tror faen jeg slo opp en gammel nakkeskall. Ja da, det er noe, i hvert fall ikke noe åpne brudd, så det går noe greit. Nei, du vet, når vi samles så blir det jo mye historie, vet du. Nå sist så satt vi og snakket om det at folk etter krigen måtte klare seg med biler som het Borgvart. Ja, Trabant og Vartburg. Og han Kjelle, han fortelte jo om kompisen sin som hadde en nabo som hadde Pobeda. Ja, ryktene gikk, folk pratet. Han Olsen har fått Pobeda. De trodde jo det var en kjønnssykdom. Nei, altså, man opplever noe litt av hvert som drosjesjåfør, vet du. Taxiforeningen skulle jo på en sånn studietur til Murmansk. Ja, jeg har med noe med. Jeg vet ikke hva de hadde i nasen. Det var noe i hvert fall ikke for å la seg imponere ut av bilparken. Uansett, på tur oppover så var det ordnet med et besøk på en skikkelig suksessbedrift i Finnmark. Campingplassen i Skipagøra. Ja, men jeg skjønner ikke hva folk klager for. Det er jo den eneste bedriften i Finnmark som får det til å gå.
men kjøtt i vet. Det ble jo mye fyring på bussen, vet du. Formannen I foreningen, kronprinsen, ja. Han hadde handlet en proviant til turen. To kasser brennvin og en pakke Mariekjeks. Vi var ikke før kommet over grensa, så snakket vi flytende vodka. Det en sjukkere. Men vi kom oss nå frem til Murmansk, og der, vet du, der ble jeg vekt av noen politifolk. En av dem pikket meg på skuldra og sa, Brzezinski, Kamraski, Amburka, Shabashalabashalaya. Jeg vet ikke hva det betyr. Så jeg klappet noe til han, for sikkert ikke. Det skulle jeg jo aldri gjort. Jeg ble jo buret inn på direkten. De lempet meg inn på cella. Jeg slo meg så jævlig at jeg lenge lå og lurte på om det hadde noen hensikt å reise seg igjen. Og vet du, det var jo rene skjære cowboyfilmen når guttene kom og skulle få meg løslatt. Det var jo som han Clint Eastwood. Jeg ble sluppen ut for en neve dollars. Jeg måtte jo bare ta politi I handen og si at jeg beklager, altså. Jeg beklager. Jeg tror ikke jeg har vært så fyrt siden forrige lørdag. Så var det bort på hotellet, vet du, og full vill vest. Iha! Der hadde guttene linea opp, vet du, med en treretters. Vodka, champagne og et glass vann. Jabba dabba do, vet Full hendel og herlig belu hele natten. Ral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 a. Iha! Så da jeg våkna om morgenen, vet du, så var jeg jo kanon dårlig. Jeg tror ikke jeg skulle drukke det vannet. Men det var ikke noe bønn. Det var bare å bryte seg opp. Formann, kronprinsen, sto jo og dundra på døra. Kalle! Kalle, guttene venter! Vi har jo en avtale bort på taxisentralen. Må du pakke inn klinkekulen og hive på deg håret?